Hugo? Ja. Hier ist Vera. Was ist los? Ich bin in Gefahr. Så mye som blåser i meg. Det kommer mer og mer for hvert år. Hei, Anne. Hei. Er det deg igjen? Moren min ikke hjemme. Mormor, de har advokaten som jeg fortalte deg om. Fredensen. Jeg skulle gjerne snakket med dem også. Hvorfor interesserer du deg for dette? Det så lenge siden. For de saken utrolig. Tusen av norske barn fikk livene sine ødelagt, bare fordi de hadde tysk far. Og ikke en skje snakker om det. Aha. Og det skal du forandre på, da. Dere har krav på oppreisning og erstatning. Vet du, det mange som har forsøkt det før det. Ja, men nå som muren har falt, situasjonen en helt annen. For første gang kan også tilfeller i DDR tas med. Han bestiller den norske regjeringen for retten. Det akkurat det jeg vil.